Hva er det egentlig med staten? Vil de produsere tapere? De burde legge ned hele ungdomsskolen. Det er helt unaturlig å samle sammen folk på den alderen. Alle er helt forskjellige. Ei, Tom Erik. Se i dusjen, da. Noen er utstyrt som pornostjerner, mens andre... Nei, jeg lider meg bare gjennom å bli ferdig med dritten her, ass. Vi har fått en ny elev i klassen i dag. Si hei til Mari. Jeg ser at du har kikket litt på meg i timen. Men har hun sagt noe, da? Hun sa at hun hadde veldig lyst til en sånn homovenn. Sånn som hun kan dra og shoppe med. Homovenn? Nei, da, jeg bare tuller med deg. Find a cure, find a cure for my life. Find a cure, find a cure for my life. Find a cure, find a cure for my life. Hvem faen var det? Det var meg. Fatteren fant bladene og røyken og alt. Og kondomene. Ta den. Vet du, man skal være veldig forsiktig, altså. Jeg leste om en 13-årig jente som fikk tvillinger. 13-årige tvillinger, det er ikke morsomt. Jeg må gjøre lekse. En hund? For et fotballkort? You fucking rat. Er du homo? Ja. Og i helgene så går jeg i dameklær og synger gamle Grand Prix-låter. Alt i orden, jo.